Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Pelle og Proffen-filmene utrolig bra filmer. Den tredje filmen, De blå ulvene, den der, den synes jeg litt annerledes enn Døden på Oslo S og Giftige løgner. Men altså, De blå ulvene, den tredje filmen om Pelle Proffen, den ikke dårlig. Og annerledes, det er jo, altså det behøver ikke bety dårlig, det bare at den er ikke helt sånn som, ikke sant, man blir, ikke sant, sånn som, for eksempel, ja, sånn som den forrige da, eller da også den forrige der igjen. Men det er noe med det at, ikke sant, man blir kjent med, ikke sant, når det er lagd flere, ikke sant, det starter med den første filmen også, sånn som Børling-filmene, ikke sant, at man blir kjent med karakterene, ikke sant, i den første filmen, og så kommer toeren, altså, ja, så kommer, og så, og når treen kommer da, og hvis den da er, ikke sant, at de er litt annerledes, de karakterene da, i den tredje filmen, og at filmen generelt er annerledes da, enn de andre, så kan jo det virke litt sånn, det kan virke sånn, eller sånn, ja, eller sånn at, ja, at det er litt sånn, man syns, eller, at man føler, ja, hvorfor må det være sånn? Men altså, når det gjelder filmene om Pelle og Proffen, så, ikke sant, den tredje, ikke sant, De blå ulvene, ikke sant, så er det jo, ikke sant, det er jo gått videre, ikke sant, fra da Døden på Oslo S og Giftige løgner. Og begge de to gutta, som er da spilt, altså, Pelle er da spilt av Håvard Bakke, og Proffen, han er spilt av Tommy Carlsen, er det, ja, eller, ja. Tar jeg feil, så om at det ikke er Tommy Carlsen, at det ikke er Tommy Carlsen han heter, han som spiller Proffen, så tar jeg feil, så gjerne rett meg opp i kommentarfeltet under denne videoen. Det blir jo også da, hvis jeg må rettes opp, så blir det også da, fordi også, hvis jeg må rettes opp, så blir det også, fordi, gjerne kommenter i kommentarfeltet i denne videoen, under denne videoen mener jeg, gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen, hvis du eller dere som ser denne videoen har sett filmene om Pelle og Proffen, eller en av filmene om Pelle og Proffen. Den første, den Døden på Oslo S, den er på, hele filmen er på YouTube. Jeg tror ikke alle er på YouTube, altså hele filmene. Men jeg kan godt legge til linken til den hele filmen av den første, den Døden på Oslo S. Jeg kan legge linken til den filmen i kommentarfeltet under en av videoen. Og det samme kan jeg gjøre med Giftige løgner og De blå ulvene også, hvis hele de filmene også er på YouTube. Det tror jeg ikke, men er det, så kan jeg godt legge til linken til de også. Ja, ja, det gjelder også, ja, at også kommentere da, for at hvis jeg må rettes opp angående det, hvis det ikke er Tommy Carl, jeg er ganske sikker på at jeg ikke tar feil om at Tommy Carlsen spiller Proffen. Men hvis jeg må rettes opp, så må jeg det. Eller, jeg må ikke da, men det er greit. Det er greit da. At jeg blir det. I så fall. Og da blir det også det som kommentar da. Også fordi da, også hvis jeg da skal få vite av deg eller dere om
om du eller dere har sett alle filmene om Pelle Proffen, eller i hvert fall én om. Ja, jeg bare vil at det skal være korrekt, det jeg sier. Men i hvert fall så er det veldig bra filmer, og det er filmer som har gått inn i norsk filmhistorie som en av de beste, selv om jeg syns jo at det er vanskelig å toppe den første filmen, ikke sant, når den er lagd. Ikke sant, sånn som når 'Døden på Oslo S' kom. Den kom i 1990. Og så kom Den giftige løgner. Den kom i 1992, og så kom De blå ulvene i 1993. Når da den første kom, altså det gjelder jo Altså jeg hadde ikke jeg var jo født når de tre filmene kom. Jeg tror kanskje jeg hadde begynt på barneskolen. Nei, det hadde jeg ikke. Nei, det hadde jeg ikke. Jeg hadde ikke begynt når den tredje filmen kom. De blå ulvene. Når den kom i 1993, da hadde ikke jeg begynt på barneskolen engang. Og når den første kom i 1990, den 'Døden på Oslo S', så da hadde jeg vel Hvor var jeg da? Jeg var født. Ja, 1990 hadde jeg jo Ja, da var ikke jeg gamle gutten. Jeg er født i 1988. Ja, da var jeg 1988, 1989. Ja, da var jeg vel Hvis jeg ikke regner feil, så Jeg tror jeg var 3 år, ja, da den første filmen om Pelle og Proffen kom. Den 'Døden på Oslo S'. Når den 'Døden på Oslo S' kom, da var jeg 3 år. Ja. Hvis jeg ikke har Tror ikke jeg regner feil. Nei. I hvert fall så Jeg vil anbefale alle filmene, og det er ikke noe vits i at man bare Det mener jeg i hvert fall jeg, at det er ikke noe vits i at man Hvis man veit at det er tre filmer om Pelle og Proffen, så syns jeg ikke det er noe vits i å droppe å se den tredje. Ikke sant? Fordi at man Ikke sant? Hvis man da Ja, altså jeg har ikke fått Jeg har vel ikke sett etter det heller, men jeg har jo ikke disse filmene i sånn enkel, da. Sånn Jeg har jo meg inni her. Men altså, det er ikke sånn at det er sånn Ja, sånn som eksempel For eksempel Ja, sånn som den Det er ikke sånn at jeg har sånn som denne her, da. Denne Elling-filmen her. Eller ja, det er jo Elling. Den 'Elsk meg i morgen'. Ja. Det er vel hovedsakelig om Elling, ja. Men altså, det gjelder sånn som disse filmene i den boksen her. Disse filmene om Pelle Proffen. Jeg har ikke dem, hver enkelt av dem. Sånn. Nei. Jeg er ganske sikker på at du og dere skjønner hva jeg mener. Men jeg hadde jo ikke latt være hvis jeg hadde for eksempel ikke hatt den boksen her, da. Og så hadde jeg plutselig sett en dag på Platekompani at oi, liksom, de, ja. De har jeg hørt om. De har jeg ikke sett. Så da hadde jeg ikke og så hadde jeg, så hadde jeg visst at jeg hadde hørt om dem. Og så da finne ut at Ja, 'De blå ulvene', det er den tredje. Og 'Giftige løgner'. Og 'Giftige løgner', det er den andre filmen. Og den første filmen, det er 'Døden på Oslo S'. Jeg hadde ikke latt være å kjøpe 'De blå ulvene' fordi det er den tredje filmen. Jeg hadde jo kjøpt alle tre. Om ikke samme dagen, så hadde jeg gjort det, da. Og det er noe med det at altså Det som jeg syns gjør at De blå ulvene er annerledes enn Giftige løgner og Døden på Oslo S, det er fordi at De blå ulvene, der er det jo da om Ja, det er jo om Pelle Proffen. Men det er også en del om faren til Pelle. Fordi han har klart å slå gjennom som kunstner. Og så
blir noe sånn styr ut av det, da. Og så er det en dame, da. Som, eller det er flere damer, men det er en dame som plutselig dukker opp, da. Og så, ja. Og så tror han Pelle, da, og mora til Pelle, da, at faren til Pelle, da, driver med en annen dame. Og så er det ikke det som er tilfellet, da. Når det gjelder giftige løgner, så er det jo sånn, da er det jo, ikke sant, da er det jo sånn at Pelle, han vil jo, ikke sant, han er jo veldig forelska i hun Lena. Og han og proffen og faren til Pelle, de drar jo da til hvor er det nå? Nei, det husker jeg ikke i farta, men i hvert fall så blir det noe styr der mellom dit de kommer, da. Dit som Pelle og proffen og faren til Pelle kommer, da. Det blir noe styr der mellom da Pelle og hun Lena. Men så blir det ordna opp i, da. Når det gjelder Døden på Oslo S, det er jo sånn hele det starter, da. I filmversjonen, da, for dette er jo da filmer som er basert på, hvis jeg tror ikke jeg tar feil, men det er Yngvar Ambjørnsen. Han har jo da jeg mener det er 'Døden på Oslo S' og 'Giftige løgner' og 'De blå ulvene' er filmer som er basert på bøker som Yngvar Ambjørnsen har skrevet. Og filmene har da samme navn som disse filmene. Og Pelle og Proffen har samme navn som de bøkene. Det er mulig at jeg tar feil, altså, men ja, det kan godt hende. Det kan jeg faktisk finne ut av. Det står sikkert om det på nettet, da. Ja, det er Tommy Carr, forresten. Det er Tommy Carlsen som spiller proffen. Ingar Amundsen, ja. Nei, det er han som har de der Elling. Det er han som har den historien om Elling, hovedsakelig, da. Det er han som har som er som de har lagd film om, av Yngvar Amundsen. Ja. I hvert fall de, ja. Men jeg tror ikke han har noe med Pelle og Proffen å gjøre, hvis jeg. Eller er det jeg som driver og tar helt feil? I hvert fall så er det jo ja, det er jo Og det er veldig stas å vite at jeg er venn med han. Han selv, han har ikke en stor rolle i ja, han har i den der tredje filmen om Pelle Proffen, den 'De blå ulvene', så er blant annet Ingar Helge Gimle med. Han spiller politimann. Han har jo ikke en stor rolle, da, i den tredje filmen om Pelle og Proffen, 'De blå ulvene'. Men man ser den i filmen, og det er ganske stas å vite det, at jeg er venn med han på Facebook, da. Ja da. H.E. Bakke, han har jeg prøvd å bli venn med på Facebook, og det samme med Tommy Carlsen òg. Så mener jeg fant hun som spiller Lena, også på Facebook. Og jeg mener husker at jeg prøvde å bli enig med hun òg. Når det gjelder hun som spiller mora til Pelle, ja, hun tror jeg også har prøvd å bli venn med på Facebook. Jeg tror det. Ja, uansett, da. Jeg syns jo det er jo da den filmen der, 'Døden på Oslo S', det er jo den beste av de filmene, syns jeg, da. Den beste av de filmene om Pelle Proffen, så er det da filmen 'Døden på Oslo S' som jeg syns er den beste, da, av de tre filmene. Men altså, jeg syns at alle tre greier å levere, og det at den Jeg syns at den er litt annerledes, den tredje filmen, den 'De blå ulvene'. Det er litt annerledes, en annerledes Pelle og Proffen-film, men det er ikke
Den ikke dårlig. Ikke sant? Det har gått videre, ikke sant? Fra Døden på Oslo S og Gifte Rønne, ikke sant? Og så kommer De blå ulvene. Da har den, ikke sant, i den filmen De blå ulvene, den tredje filmen om Pelle Proffen, så har den, ikke sant, det har gått videre. Ikke sant? Ja. Og da, ikke sant, det må jo være noe å gå videre med, ikke sant? Og det har det gjort i den, og det, det gjør det i den De blå ulvene. Og det gjør det jo også, ikke sant? Når i Gift i Rønne, så har det jo gått videre da, ikke sant, fra Døden på Oslo S. Bare at jeg synes at De blå ulvene er De blå ulvene. Den tredje filmen om Pelle Proffen, den er i forhold til da spesielt Døden på Oslo S, da, men også Gift i Rønne, så synes jeg at De blå ulvene er litt annerledes enn begge to. Spesielt da den borsleks, da. Men det er jo da, De blå ulvene er jo da også en film som er da om Pelle Proffen, da. Hovedsakelig, da. Men at den er litt annerledes enn spesielt enn da Døden borsleks og Giftige røyner. Men jeg vil anbefale alle filmene. Det vil jeg. Absolutt, altså. Det er kjempefine filmer, og det er litt sånn godt humør å se på dem. Det blir sånn god stemning, og jeg blir godt humør å se på dem. Det er norske klassikere. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.